Ingeborg! Jeg må gå nå. Skal jeg rekke det? Men Ingeborg, du må kle på deg før du går ut. Men han venter jo på meg. Nå blir han lei seg. Det er snart for sent. Vet du hva hun prater om? Ingen anelse. Se på det her, Britt. Du. Himmelblå. Se her. Idyllisk pensjonat i autentiske omgivelser, gourmetmat, uberørt kystnatur. Yes. Kanskje vi skulle legge bryllupsreisen vår dit? Ja? Spandere på oss en romantisk weekend for to? Syns ikke det er litt langt hjemmefra? Vi må støtte opp på det lokale næringslivet. Ja. Takk. Ta bildet av meg her. Hva? De står og venter på oss her. Sånn. Det er bedre. Her. Du, vi sa jo at vi ikke skulle ta bilder. Hvis ikke du tar bildet av meg nå, så går jeg ikke av denne båten. Ok. Så det var fint med fiskeren bak der. Der, ja. Fint. Kom. Hva? Kom hit. Ja. Du er så fin. Du er så deilig. Ja. Hallo. Ja, hallo. Hei. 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 Velkommen til Ylvingen og til Himmelblå. Ja, takk. Jeg kan ta den. Ja. Yes. Da er det egentlig bare å raske på. Hvis vi skal rekke alt. Jeg har lagd et sånt opplegg, da. Så at vi kan ta en tur opp på den der turist... attraksjon nummer én her på øya, på Tyskerhagen. Herregud, jeg håper ikke det er enda en sånn tyskerbunker. Finnes ikke noe annet å se på i hele Nord-Norge? Men først så må du i hvert fall se pensjonatet. Ja. Ja. Så vi... Ja. Stig på. Her ligger da pensjonatet. Er det her vi skal bo? Ja, det huset her det har veldig, veldig mye historie. Det var en fiskarheim. Ja. Det kom fiskere sørfra, da. Stoppet her sånn, spiste og sov her sånn, og så rodde videre oppover til Lofoten. Jeg har hørt at Lofoten er veldig fint. Ja, men vi har veldig, veldig mye fint vi også, så hvis dere blir med meg, så... Skal de være her lenge? De der skal være hele helgen, de. Herregud. Dere er faktisk de første gjestene våre. Ja. Har dere ikke hatt gjester her før? Vi har hatt gjester, men vi har ikke hatt overnattingsgjester før. Ja, her er rommet som jeg tenkte på. Ja, det var jo veldig annerledes enn jeg hadde forestilt meg. Det er ikke så lett ut når det ikke ligger bilder ute på nettet. Oh, ja, nei, vi har ikke kommet fullt så langt enda, men det kommer det jo etter hvert. Du, jeg kan ikke se noe bad her. Det er ikke så lett å se gjennom veggen, kanskje. Hva? For hvis du går ut og så til venstre, så er det et bad her. Badet er rett der borte, men jeg har flere rom. Hvis dere heller vil se på noe annet, så er det mulig. Mye ledig? Skal vi teste det, eller? Ja. Mm. Ja, fint. Men da henter jeg bagasjen deres, da. Mm. Ja, takk. Sånn, litt lær. Sånn. Ja, bra. Jevnt, sånn. Er alt klart til turistene?
Ja, alt er klart, det. Så. Skal du ta deg på spøkelsesightseeing på tyskerhøyet? Spøkelse? Ja, da kjørte med Ernst Vogel. Ja, tysken som ble skutt under krigen. Den går igjen der oppe. Nei. Ja. Nei, den har hengt seg opp igjen. Røske litt hardt her. Så kommer den for selv. OK? Full speed? Ja. Du har gjort noe annet. Det er bra. For å si forresten. Hvem? Carolina må være forlover. Du har fortalt det. Det har vært så mye i det siste. Jeg har ikke helt hatt tid til det. Så. Hvis du syns det er vanskelig, så kan jeg snakke med deg. Nei, det går bra, det. Jeg bare venter på det rette tidspunktet. Ikke se. Nei, ikke se, da. OK, nå kan dere se. Ja. Den. Er du blitt sporty, eller, Kim? Nei, jeg er blitt eventguide. Er du? Og så skal ta med gjestene på tyskerøyen, skjønner du. Der har jeg vært en million ganger, da. Ja, men da har du kanskje hørt om Ernst Vogel. Hæ? Hvem er det? Han bor der oppe. Det var noe tøv, det der. Nei, egentlig ikke. Altså, det som er greia, er at han er bare litt vanskelig å se for helt vanlige folk, da, fordi han er et spøkelse, ikke sant? Men det finnes ikke spøkelser, da. Nei. Nei. Men altså, ikke sant? Det som er greia, da, det er det. At tar dem opp på tyskerhøyen, forteller dem litt om krigen og sånt, om gamle dager, om livet, om kjærligheten og døden og sånne ting. Og så skal jeg bare skremme dem noe helt vilt. Kan vi få være med? Ja. Please. Vi kan jo kanskje være Ernst, da. Ja, men det er ikke en dum idé. Det er ingen dum idé, da. Hun venter at vi skal stå med norske flagg og ønske dem velkommen. Hun er så sjefete. Tror du hun eier hele øya? Jeg synes det er fint at de får det til. Mm. Du, jeg tenkte på en ting. Det er noe kylling som går ut på dato. Jeg tenkte kanskje ja, det er altfor mye for meg alene, så kanskje du vil du ha mat eller ikke? Har jeg noen gang sagt nei til middag? Klokka 8. I morgen, da? I kveld må jeg ut med sjarken. Men i morgen blir bra. For der var kylling alltid vært en av mine favoritter. Ja, men de er gjestene våre, og gjester har alltid rett. Sånn er det bare. Ja, men bare fordi de kommer fra Oslo, så trenger jeg ikke tro at de er så veldig mye bedre. Oi, jøss! Yes. Hør på deg, ja. Nå ble du sånn Ylving-fan nå. OK, det var ironisk. Oi, oi, det her blir hyggelig. Bare sett deg i stua, du. Jeg har så dårlig tid. Jeg skal møte noen. Du kan ikke si noe mer. Ikke i dag. Ikke i dag? Nei, nei. Ja, men det er jo fredag i dag. Nei, nei, det er ikke fredag i dag. Kom, kom. Det er fredag. Nei, nei, nei. Jeg får ta den søya nå. Du får bli hos mamma. Nei, jeg blir med deg. Det er kanskje ikke så lurt at hun er alene. Hørt sånn tull. Hun greier seg helt fint. Hei, du. Jeg tar og legger meg en sånn der, ikke sant? Mm. Og så er det noe lunsj og noe glass og ja, du ser jo når du er åpen. Yes. Sånn. Yes. Ja, det blir bra. Yes. OK. God tur, da. Takk. Okay, ha det bra. Mamma er syk. Snart så vet hun ikke hvem vi er eller hvor hun bor. Sykehjemsplassen gjelder fra månedsskiftet. Hører du ikke hva jeg sier? Sykehjem? Ja, men den kan jo passe på så hun ikke skader seg sjøl. Hun kommer til å dø om vi går ifra henne alene på en fremmed plass. Hun kommer til å dø her, og Gud vet på hvordan måte.
Hun kommer til å forsvinne, tulle seg vekk, fryse ihjel eller gå på sjøen. Kanskje det var for det beste. Kom, gi meg en hånd. Den her er for sjuk. Den må skytes. Du som skulle ta kamera. Nei, du har sjekken. Du skulle ta kamera. Ja. Altså, det her ble bygd under krigen av noen tyskere. Da, skal vi ikke gå ned og se? Jo, vi kan godt gå ned mens jeg kan fortelle mens vi går. Det kan jeg da. Du er ikke bedre å gå her da? Jo, vi kan godt gå der, men altså, det går ikke noe kjappere, tror jeg. Det er helt utrolig. Altså, du må ikke blande opp jobben hans. Nå har han lagt en fin plan for hvor vi skal gå. Det snakker du om. Du sa jo nettopp at vi skulle gå ned der enda han ikke hadde tenkt å gjøre det. Det er ikke noe problem. Ingen problem. Vi går ned nå, og vi går ned her. Historien vil ha det til at den mystiske unge piken var en spion. Hun falt for en tysk soldat. Og han falt for henne. Og han tyskeren, han trodde at hun bare var en sånn naiv liten pike, ikke sant? Så han fortalte litt for mye, da. Det var derfor han ble dømt til døden. Soldaten Vogel. Ernst Vogel het han. For selv etter at han hadde blitt tatt for å lekke informasjon, så fortsetter de å treffe hverandre. Det er den store kjærligheten her. Det var her nede han ble holdt til fange. Her kysset de, og her elsket de. Og hver gang så visste de at det kunne være den siste. Og til slutt så ble Ernst Vogel skutt som en forræder av den tyske stat, som tyster. Og det sies at han ble skutt med et smil om munnen. Smil? Han døde for kjærligheten. Og ingen har noensinne finnet ut hvem hun er. Hva var det? Kanskje vi er heldige i dag? Ernst Vogel, han går nemlig igjen her. Skal vi gå og se? Skal vi gå litt lenger ned og se? Ja, det kan vi godt. Jeg er ikke redd for spøkelser. Nei, ikke vær redd, altså. Altså... Ikke vær redd, altså. Jeg kjenner Ernst. Okay. Kim! Nei, men... Skulle ikke dere... Ja, vi måtte jo finne lommelykta, men så fant vi den ikke. Og så ble det litt... Fy faen! Kom! Vent, da! Var litt forsiktig. Han kan ha vært brekt, ikke sant? Det er helt sant, altså, mamma. Han så et spøkelse. Ja, men du var ikke der. Du kan liksom ikke sette deg inn i situasjonen. Det var helt vilt. Det var helt jævlig. Jeg var pissredd. Mm. Men du, kan du gjøre sånn med armen? Ja. Og sånn? Ja. Ja, men da er det ikke noe alvorlig. Da er det bare sånn. Men kanskje jeg skal be Roland om å ta med gjesten ut og fiske? Hvorfor det? Ja, fordi du har jo... Ja, men altså, jeg kan jo kjøre en båt, da, selv om jeg har vondt i armen. Ja. Det går fint, da. Du, Robin, kan ikke du stikke ut og spørre gjestene om de vil ha noe? En drink eller noe? Ja, ja. Det svir. Det gjør dødsmått. Altså, jeg skjønner meg ikke på de folka der, altså. De krangler faen meg hele tiden.
Det er noen par som gjør det. Ja, men vi gjør ikke det. Nei, men nå er ikke vi noen par sånn sett vi, da. Jeg savner å være gift, jeg. Ja, men jeg gjør det. Altså, det føles som liksom, det var noe trygt, noe godt over det. Jeg følte liksom at jeg hadde kommet hjem, da. Nå tror jeg at du bør hvile den litt. I gode og onde dager. Drømmer ikke du om det? Helt ærlig? Nei. Jeg tror ikke det. Jeg skulle gjerne snakke med deg om noe. Jeg har bestilt vetemel. Det kommer i morgen. Det jeg lurte på var... Hva du syns om Britt? Britt? Hva jeg syns om Britt? Ja. Sånn på ordentlig. Hun er kanskje litt kjedelig. Neida, jeg liker jo Britt. Men det som har skjedd, skjønner du, det at... Hallo. Hei. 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 Hun Britt og... Du, vi ser etter postkort fra øya her. Har dere det? Nei, dessverre, det vi utsolgt før. Men vi har jo disse. De er laget en lokal kunstner. Ja. Ja. Men altså, det står jo ikke Ylvingen på den, da. Nei. Nå gjør det. Vi bare ser oss litt rundt, hvis jeg... Ja, gjør det. Bare si fra hvis dere trenger noe hjelp. Takk. Louise! Ja. Her er det garantert fisk. Men det er ganske djupt. Dere må ikke være redd for å slippe ut snøret. Nei. Ok. Jeg håper bare vi får det til. De folkene der er så sinnssykt kresende. Typisk søringer, vet du. Forbannet snobba hele gjengen. Hvordan er det å være skilt, da? Ja, det kommer jo litt brått på, da. Det er jo ikke hver dag man... Har mannen sin i å være utro med en venninne? Ikke det? Nei. Her er det faktisk ganske vanlig. Jaha, vært skilt mange ganger, du da. Nei, utro. Neida. Jeg er et unntak. Jeg venter fortsatt på den rette. Jaha, den rette. Ja. Jeg trodde det var noe mellom deg og Caroline. Det var et spesielt merke til meg, kanskje. Jeg har lett merke til at du er ganske innbilsk. Vi er venner. Venner? Vi hadde noe på gang. Lenge før du kom med i bildet. Jeg visste ikke at jeg var i bildet. Jo. Som en litt sånn innbilsk søring. Jep, jeg må nesten... Ingeborg? Ingeborg!
Det er det her du er. Jeg ser på hvor mye det er grodd igjen i de seneste årene. Ja, rene urskogen. Har hun mamma melka og Dagros forresten? Og mor, de melka ikke noe lenger. Tror du ikke jeg vet det? Mamma har vært død i flere år nå. Det begynner å bli litt kjølig. Vi skulle ikke gå hjem og legge oss, vi to. Hm? Jo. Kom nå. Hm? Sånn. Hvem er du? Jeg blir deg ikke med fremmede mannfolk hjem. Jo, meg. Han Johan. Har de gjort det nå? Er han død? Men det er jo meg. Han Johan. Å, Gud velsigne. Se på meg, Ingeborg. Det er meg. Han Johan. Mannen din! Har du tatt med regnet på noe, eller? Er det mulig? Spurte ikke du om det for 2 sekunder siden? Nei, ikke 2 sekunder. Jeg spurte før vi gikk ut av rommet. Ja. Det er ikke 2 sekunder siden. Tar det bare 2 sekunder å gå ned hit? Ja, ja. Da er vi klare for visketur, se. Hvor går det med armen din, da? Å, ja, nei, den er helt fin. Møtt noen flere spøkelser, da? Nei. Det er kanskje Draugen vi skal møte i dag? Ja. Takk. Sånn. Yes, nei, da var det ja, stig. Skal vi stig på? Stig på. Stig på. Bra. Kan du ta det? Ja, jeg kan ta det. Jeg håper ikke vi får en jævla fisk. Du, Iris. Ja, det må være en sånn. Forbannet søring. Vær så god. Mesteren skal se sin elev legge ut på jomfruturen. Mesteren skal se båten sin bli knust til pinneved. Det er ikke så ille. Vi får se. Det er ikke forsvarlig. Sånn, Bekke. Da. Yes. Vi er på vei til en av Nord-Norges aller feteste fiskeplasser. Ja. Jeg håper dere får en skikkelig feiter. Kim? Å, dæven strikke! Kim! Hva med oss da? Herregud, dette er helt sinnssykt! Du ikke overdriver noe, nei, det er for å gå i land! Jeg overdriver ikke han der! Kan du faen ikke kjøre båt? Vi har betalt for en romantisk weekend for 2, ikke for å bli drept! Ja, jeg beklager det veldig, men det var et uheld. Uheld? Når går neste båt til fastlandet? Du kan så finne ut det for oss, så går vi og pakker imens. Hans! Skal vi dra hjem da, mener du? Så vondt her. Jo.
Jeg tror ikke de vil bli med på noe mer fisketur. Jeg tror de har fått nok. Er alt klart? Det er bare å gå ombord. Jeg vet ikke, jeg tror det. Jeg garanterer at han får fisk. Ok, jeg kan prøve å overtale den da. Skal jeg kikke på? Nei. Jeg har plass der. Jeg kan blåse. Jeg også. Jeg lurer på om du kan anlegge sak mot han som leide ut båten. Tror du det? Ja, ja. Saksøkeren faller på pengene han har. Det kan bli dyrt. Ja, nei, men da går jeg og ser til ferja. Yes, vet du hva? Det gikk. De blir en natt til. Fint! Oh. Det er klart. Ja, kjempefint. Hviler seg litt. Hallo. Hei. Hei. Du er forstyrret. Neida, det er bare han Roland som skal komme og spise middag. Nei, han kommer ikke. Nei, han ble med Marit og turisterne ut på fesketur, så. Se her. Hvor deilig. Det er han det? Ja. Han Kim hadde et lite uhell med båt. Så måtte han Roland steppe inn, så ble han med Marit. Men jeg kan jo gjerne ta en liten matbit, hvis du har lagd for to likevel. Mm. Takk. Hjelp! Det er flere, det er mange nedover! Ditt også. Jeg er ikke så god som deg, selvfølgelig. Hva er det? Hva? Du er jo helt rar. Det er noe du prøver å si. Ja. Det er faktisk noe jeg prøver å si. Og Britt og jeg har bestemt oss for å gifte oss. Jeg vet ikke om du er klar over det, men du er faktisk gift allerede. Ja, men jeg snakket med mamma om det. Ja, vi har levd så lenge fra hverandre at vi til og med kan skilles uten at det påkrever med separasjon. Skilles? Mm? Ja, jeg har blitt enig med det med mamma. Hva trodde du hun kom til å si? Selvfølgelig sa hun at det var greit. Det betyr ikke at hun mente det. Ja, men Jeg synes ikke det er rett å la Britt bare gå på vent. Det er jo Britt som står bak. Nei, nei, nei. Hun tror vel må flytte eller noe hvis ikke du er gift av deg. Fy faen, det går an. Stakkars mamma, som ikke hun hadde jævlig nok. Karoline, jeg er veldig glad i Britt. Og Britt er veldig glad i deg. Og Britt vil veldig gjerne at du kan være forlover i bryllupet vårt. Er du helt syk i hodet?
Tror du overhovedet vil komme i det bryllupet nå? Da vi dro opp hit, så tenkte jeg kanskje at vi skulle klare å velge hverandre på nytt. Ja, men vi har det jo fint nå. Vi kan ikke fortsette sånn som dette her. Hvorfor kan vi ikke det? Dette her funker ikke. Det funker ikke. Ja, det skal liksom være min skyld, da. Men jeg vil jo bare at vi skal ha det fint. Jeg vil bare at vi skal være sammen. Vi er jo sammen! Nei, det er jo akkurat det vi ikke er! Altså, hva faen er det med dere to, egentlig? Hæ? Altså, jeg skjønner meg faen ikke på sånne som dere to er. Er dere klar over hvor jævlig heldige dere er, som har hverandre? Som har kjærligheten her? Altså, siden dere har kommet hit på den øya, så har dere opphørt dere som to jævla drittunger. Og for å si det rett ut, enten så skjerper dere dere, eller så kan dere bare dra herfra. Dra til Lofoten eller hvor som helst, for min del, altså. Se hvor jævlig mye vi bryr oss. Kom igjen, Robin. Sola er fin i kveld. Ja. Er han død nå? Kom. Kom, pappa. Thank you.
Hei. Maten er ikke helt klar enda, så... Vi er faktisk ikke så veldig sultne. Nei. Nei, så... Jeg tror vi trekker oss tilbake. Ja. Ja. Sulten, eller? Det er mye fisk. Nei, takk. Jeg er ikke sulten, altså. Men... Det er en ting jeg må fortelle deg, Marit. Men altså... Som en god venn. Så du må ikke bli sur, ok? Nei. Han er ikke noe bra for deg. Du, han hjalp oss med den der fisketuren. That's it. Hei! Får ikke sove. Da, kom da, lille vennen. Kom hit da. Kan dere bedre ta det litt rolig? Kan jo ikke det da, vi er på en romantisk weekend jo. Ja, romantisk er jo ikke... sjuk. Hei. Du kunne gitt beskjed. Jeg glemte det. Glemte det? Det gikk så fort. Er du forelsket, jo? Karoline. Er du det? Svar meg på det spørsmålet, så skal jeg gå. Fanns jævla pikk! Karoline! Du! Karoline! Jeg er ikke det. Karoline! Hei. Ja, ha det fint. Ja. Bare lyst til å si til dere at Hans og jeg, vi var veldig usikre på om vi skulle være sammen, rett og slett, da vi kom hit. Det har vært veldig mye frem og tilbake mellom oss. Og, ja. Men nå vet vi at det er oss. Mm. Ja. Sånn. Er det sant det? Ja, skal jeg si det? Ja. Ja, ja, vi reiser hjem til Oslo nå for å skille oss. Ja. Ja, fra hver våre, altså. Ja. Oh, ja. Og gifter oss. Med hverandre. Ja. Det var så hyggelig, da. Ja, gratulerer. Takk. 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 Velkommen igjen. Ja, ha det godt. Jo, ha det fint. Hva er det vi må si fra? Om den der
sykehjemsplassen. Jeg takker nei til plassen. Vi finner på noe. Betaler noen for hjelp om så. Tyskerten er reist nå. De har reist, mamma. Kom, Ingeborg. Jeg forstår ikke det der pratet om tyskert. Det er ikke alt vi skal skjønne, pappa. Hva du mener med det? Jo, mamma har vel også sine hemmeligheter. Nei, jeg får gå og se til kyrn. Du har ikke lyst til å bli med på rommet mitt. Jeg har så mange fine kjoler jeg skulle ha vist deg. Etterpå, Ingeborg. Etterpå. Først må vi drikke litt kaffe. Through a cloud of confusion, Phoenix on the rise.